Hei, da er det tid for en ny sommerblogg. Akkurat nå er jeg i Sarensdal, og her er det Janne og Kåre Skuland som har et fantastisk opplegg. Se på disse bildene her. Hei, Janne! Koser du deg? Ja, var det film? Er det gøy? Ja, koser meg. Dette er super. Masse barn her i Sarensdal. Og bare gjør et lite triks sånn at jeg vinner. For at hvis du har bare sugerør, så blir det sånn. Men skal vi begynne, eller? Så kan vi sette den som et premie. Det kan vi sette for reisen, da. For reisen. Ja, du har sagt lov til dette. Sugerør. Ja. Det skal jeg ha når jeg... I Sarensdal så hadde jeg et barnemøte med mange hundre barn, og det var et fantastisk stevne å være på besøk i. Nå har jeg kommet til Lillehammer, og her er det GF til Misjonssambandet, altså generalforsamling. Og nå er det snart klar for barnemøte med mange hundre barn, og jeg gleder meg. Se på disse bildene her.